Ja, det forrige bildet var fra Aquaducto San Lazzaro. Nå har vi forflyttet oss til Bar Baltasar. Det sitter mange av dere som husker igjen denne høyblokken. Og fontenen. Dessverre kan vi si at Brothers Bar skulle ligge midt i bildet nå. De har måttet lagt ned. Men vi sitter her altså på Baltasar og nyter været. Det er rett og slett bare helt herlig her. Temperaturen er ikke for høy. Akkurat helt perfekte. Sånn om en liten stund nå, så skal dere få se kaffebloggen fra i dag. Og den synes jeg ble relativt morsomme. Se, der er jeg nå bortimot skyfri himmel. God kveld og velkommen til lokalsendingen. Du skal få sukkertøy og du skal få lade. Det er riktig god morgen. Riktig god lørdag. Ja, det er en fin lørdag. Vi kan jo bare begynne med å se på været, så det er gjort. Jeg har lett for å glemme været, for når været er bra, så er det ikke så mye å snakke om. Det helst er når det er dårlig været, at det er vitsig å snakke om været. Sånn som den håpløse sommeren i Norge. Den er... Ja, det er ikke mye kjekt å si om den. Det høres jo rett og slett tragisk ut med regn hver dag. Hele den delen av Norge som er, holdt på å si, verdt Norge, er jo utsatt for daglig regnvær og... Uff, nei. Men det har vi ikke her. Jeg lurer på hvorfor TVS trengte seg inn her i starten. Er det noe de har lyst til å si, tro? Jeg prøver å se om TV Vest vil noe. De første oljearbeiderne har gått sammen om å starte en egen oljepionerklubb. Det er først og fremst det kameratslige samholdet de ønsker å finne tilbake til. Ocean Traveller var den første oljeriggen på norsk sokkel, og arbeidsdagen varte i 12 timer for de første 70 norske oljemenn. Ja, vi kan stort sett ikke vente lenger. Det ble veldig kjedelig dette her. Kristne verdier, sier de. Snakker de om på radioen nå. Vet dere hva det er? Vet dere en eneste kristen verdi? Jeg vet ikke om en eneste kristen verdi. Jeg har hørt mye snakk om det, men jeg har aldri fått forklart hva en kristen verdi er. Altså, hver gang de prøver å beskrive det, så vil de si at det er overtro, eller selvsuggestjon, eller hjernevask. Jeg har aldri hørt om en kristen verdi, eller som jeg virkelig tror at er en verdi som finnes. Altså, det er helt sprøtt. Og nå skal kristne verdier, det skal styre valget. Jeg får vondt. Jeg får rett og slett vondt.
det noe vi ikke kan ha i Norge? Det for mye kristendom, altså? Det jo helt på trynet. Det så fjernt å tro på denne guden, altså har dere ikke litt livserfaring? Se på verden rundt dere. Se på Korea som nettopp skjøyde opp en rakett som lang nok til, eller som kan nå helt til statene. Det gjorde de nå i natt. Altså, tror ikke du at en sånn såkalt kjærlig gud hadde hindret det? Tror du Nord-Korea er Gud sin favorittplass? Nei, jeg er trøtt og lei av denne hjernevasken som folk blir utsatt for som fører til kristendom. Syv av ti er vist blitt hjernevasket også. Av politimyndigheten og jeg vet ikke helt av hvem. De vil i hvert fall ødelegge kosen på sjøen, så du ikke kan ta deg en pils. Snakk ikke om at du skal få lov å drikke deg full, mens dagens promillegrense på 0,8. Altså på sjøen, ikke sant? Det ikke noen veier og svinger og farlige kryss og sånt på sjøen. Altså har du en bitte liten båt med en 4-hesters påhengsmotor, sånn som folk flest burde ha. Jeg synes jo disse monstermotorene de har valgt å bruke i dag, det jo en helt annen sak da. Men sånn som båtlivet burde være, så går det veldig tregt. Og kan ikke sammenligne det med veitrafikk. Og så det jo litt kos da, altså jeg skal ikke ta kosen fra folk, så jeg mener at ikke at den promillegrensen skal forandres fra 0,8 til 0,2. Det måtte i tilfelle gå andre veien, få 1 i promille eller 1,2 eller et eller annet, for det ikke noe særlig farlig på sjøen. Selvfølgelig folk som har sånne idiotbåter som går fortere, de kommer jo i en annen klasse de da, men da må vi snakke om disse herne med monsterbåter. Ikke folk med liten robåt, og om de har satt på en 4-hesters på bakpå den robåten, så er ikke det noen store sikkerhetstrussel mot folk. Jeg synes jo også at det der også tvinger folk til å måtte bruke en redningsvest når de er i en båt. Det er også helt på trynet gale, for det ødelegger hele opplevelsen, hele kosen. Altså, hvordan skal du få sol på kroppen hvis du har en redningsvest oppå? Og i Norge er jo det kjent sag at det ikke er akkurat alt for mye sol, så du må jo utnytte den solen som finnes. Kontroll Norge. Vet du hva, UD? De vil at du registrerer hvor henne du reiser når du reiser til utlandet. Altså de har et reiseregister hvor nordmenn skal oppgi hvor de skal reise, hvor lenge de skal være der. Oppgi telefonnummer og kontaktpersoner. Begynner ikke staten å bli litt vel inngripen i privatlivet da hvis det er... Nei, jeg synes bare det der, det går bare ikke. Det går bare ikke. Og så hørte jeg islam. En fyr fra islam som snakket om islamofobi. Jeg tror ikke han vet hva det er. Altså, å være kritisk til islam, det er lov det. Det anbefales til og med. Det å være en del av islam, det anbefales ikke. Det er noe jeg advarer mot. Jeg vil jo si at hodeplagg må forbys og moskéer må stenges, for det at vi skal ikke gå rundt og holde på med disse religionene, sånn, går ikke rundt og vifte med pikken midt i trynet, hva for å gå rundt og vifte til andre folk da, ikke gjør det med religioner heller, det er ikke noe fint det der. Hold religionen for deg selv, så få av hodeplaggene og steng moskéene. Islamofobi, det finnes egentlig ikke det. Det er bare folk som vet hva islam står for. Det burde jo islamistene sette seg inn i etter hvert. Men jeg synes jo også at de kristne kunne godt lest Moseloven, så de vet hva de støtter når de er kristne. Men det er ikke akkurat noe særlig bra det heller. Nå fikk jeg beskjed på øyre, ikke sant? På øyre, at innslaget til TV Vest var klar. Så da vil jeg ønske dere alle sammen en riktig, riktig god lørdag. Nå skal dere få se alt om oljepionerene i Rogaland. Og så etter det så kommer været både her og i Stavanger. Ha en riktig, riktig god lørdag. Kos dere med dette veldig gode innslaget fra TV Vest.
oljepionerer i Rogaland. Vi er veldig lei for at vi fikk litt problemer med innslaget om oljepionerene, men nå skal vi få møte Ocean Traveller og de første norske oljemenn. Arkivbildene var her opptak av Super 8-film, tatt av Magnus Oftedal, en av de første oljepionerene. Og etter denne hektiske sendingen skal vi over til været. Og i morgen blir det litt mildere, vi får regn langs kysten og snø i fjellet. Og med dette sier vi takk for oss her i lokalsendingen og ønsker dere en fredelig helg.
En riktig god lørdag. Jeg tror vi sier godkjent på denne himmelen her I dag. Litt skyer, det gjør ingenting, det helt ok det. Det bare gjør at temperaturen ikke kommer så høyt opp. Som man har vært de siste dagene. Det går mot litt roligere temperaturer. Og så skal det vel stige litt igjen da, men denne her heftige hetebølgeperioden, den er I hvert fall over for en liten stund. Ikke sikker at det kommer mer av det heller. Får håpe det. Like godt varme, men like ikke akkurat når du føler som å være I en bakerom. Nå kommer langtidsvarslet, og så kommer være I Stavanger. Ha en riktig, riktig god lørdag. Stavanger, the most beautiful city. Om du synes det regnet mye I Stavanger I går, så vil du ikke like dagens vær heller. Det varsles om noe som på appen min heter Heavy Rain Showers. Og det ikke så ofte de skriver det. Så det blir nok mye regn I Stavanger både I dag og de nærmeste dagene. Hvor ble det sommeren? Den har vi ikke sett noen ting til. Det blir omtrent så fingen til Stavanger-ensemble. Nei, det ikke lett å finne været, det ikke lett å finne solen, det ikke lett å finne fingen. Dere får ha, I hvert fall prøve å ha en riktig god lørdag I all elendigheten. Ha det riktig godt. Altså, nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV I hver region. Det hetenskap! Og det hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn at de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten oppmerksomhet. Heden skal folk ut. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng gitt av gulod opp meg.